Tonight we're running on the right track. Til vlogg. Så i dag så holder jeg på å pakke, fordi jeg skal reise til Norge til 17. mai, og jeg gleder meg skikkelig masse. Og greia med å pakke nå er fordi at jeg skal ha plass til bunaden min nå, så jeg må få den på et eller annet vis, finne en måte jeg får plass til både klær og bunaden, for bunaden er ganske stor. Så ja, jeg kom ikke opp i eksamen i dag. Jeg er dritglad. Jeg er dritspent og gleder meg kjempemasse til å se bunaden min igjen, for vi har ikke sett hverandre på flere uker nå, sånn snart over en måned. Jeg er tidlig på torsdagsmorgen. Jeg flyer mitt går klokka 6 på morgenen. Så jeg må stå opp sånn 3 for å sminke meg, stelle meg på håret, komme på flyplassen, reise for å lande i Norge. Altså, det kommer til å bli den mest stressende dagen jeg har hatt på ganske lenge, så jeg gruer meg litt, men jeg gleder meg kjempemasse til å feire 17. mai i Norge. Jeg har ikke feire 17. mai i Norge på 6, altså 5 år. Jeg har ikke vært i Norge og feire 17. mai på 5 år. Så jeg husker jo nesten ikke hvordan det er. Planen nå er at nå er klokka 9, 10, 11, 12, 1, 2. Jeg tenker kanskje å gå og legge meg ned, sånn at jeg også sover i 5 timer før jeg skal stå. 5 år står klokka 2. Jeg kjenner at jeg er litt sånn... litt sånn små reisesyk. Jeg føler meg litt sånn uggen i formen. Og det tror jeg nok er fordi at jeg gleder meg veldig alt for mye. Nå legger jeg meg for i dag, og så snakkes vi i natt klokka 2. Nå er jeg på vei til flyplassen. Jeg har ikke vært tid til å filme og sminke meg sånn, for jeg sover meg litt. Så jeg måtte bare sminke meg og komme meg ut døra, for jeg sover meg liksom en time, så det var litt krise. Men nå er vi på vei til flyplassen. Jeg er kommet halvveis, men jeg har stoppet å fylle bensin, så... Let's just go to the flyplass, and then I'll vlog more. Girls feel best in the tiny dresses. Some girls nothing but sweatpants, looking like a princess. Some girls kiss new lips every single night. They're staying out late cause they just celebrating life. You know some days you feel so good. Kveld så skal vi være på båttur. Sånn kosebåttur ute på sjøen, så er det veldig fint her, skal vi vise dere. Se så fint. I like it a lot. Båttur er en sånn liten gummibåt som egentlig broren til Benjamin sin. Og så kommer det med chips og brus og kose oss ute der, se på solnedgangen. Så vi tenkte å ta dere med på turen. Har du tatt teppene? Ja, her var mye. Jeg tenkte på høytaleren på lading der borte. Skal vi gjøre noe annet imens da? Ja, da tenkte jeg at vi kunne gå og filme. Ja, vi går ned og skate litt. Ja. Jeg har longboardet! Longboardet? Ikke etter longboardet. Dette var vist ikke et longboard. Au! Benjamin! Og så skal vi gå i båten og kjøre båt. Kjærlighet. Ja,
Været er jo dritbra. Vi får ikke gang i motoren, og vi sitter på sjøen, og dronen vår er landet på den der brygga der. Får ikke gang i motoren i det hele tatt. Det er bare ikke snakk om at den skal funke engang. Så da sitter vi her. Denne min prøver å få gang på motoren. Så nå kan det være at vi bare blir nødt til å ro inn til land. Vi kan jo ro inn da. Det er ikke noe problem det. Er du flink til å ro? Jeg er dritflink til å ro. Er du? Ja. Har du lyst til å ro? Ja. Vennet min! Det spryter som bare! Det er ikke å ro litt da! Se så våt det er, Benjamin. Se hva du gjorde. Så dette gikk jo kjempebra. Nå er bare Benjamin å laste tingene av, som dronen og sånne ting som det. Og så skal vi bare ligge og flyte litt ut i kajen og spise litt chips og sånn. Så det blir koselig. Jeg sitter ned på berget og ser ut over havet. En solskinnsdag. Hør på det her. En liten jolle blir en prinsess, og 9,9 går i 100. På 100 gjør du ikke båten da, men ok. Sommer på jord.